Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video. Jeg skal ta de her brillene, for de skinte veldig. Så i dag så skal jeg spille Sims 4. Noe som jeg vet at dere har ventet på, fordi dere har spurt om det her sykt lenge om jeg kan spille Sims. Ja, så da tenkte jeg gjøre det. Men, altså, hvor supert er ikke det her? Sims, eller EA? EA. EA spurte om jeg ville samarbeide med dem og spille Sims 4 på YouTube. Så de sendte meg Sims 4. Jeg har det her fra før, så jeg kommer til å bruke mitt gamle spill. Men sånn her ser det ut av, altså spillet. Sims 4, Sims 3, alt mulig. Jeg har spilt det sykt lenge, og jeg har hatt Sims 4 i... Ja, siden det kom ut. Så jeg vet allerede at Sims 4 er et veldig, veldig, veldig bra spill, og derfor gleder jeg meg ekstremt til å gjøre det her. Så EA, eller EA, sponsorer denne videoen, som betyr at jeg får penger for å lage den. Dere vet at jeg elsker Sims, fordi mange av dere har sett at jeg har spilt Sims før, på Instagram og sånne ting, så da skal jeg bare spille, og dere skal være med. Jeg vil først snakke om at Sims 4 har vært livet mitt. Jeg har vist dere før at jeg har en så svær bunke med Sims 3-spill, som er skitbra, fordi at, men hva da? Jeg bare gleder meg til å vise dere, for jeg er ganske pro i det her, kan jeg da si. Ok, så nå ser vi. Ok, skal vi se. Vi lager en ny familie, tenker jeg, for jeg synes det er mer morsomt å se på en ny familie, for jeg har en fungerende familie fra før. Vi lager en familie, så vi kan starte på scratch med meg. Så kanskje dette kan bli en serie, hvem vet? Jeg tenker, jeg går ikke så nøye inn på hva jeg gjør, fordi ung voksen, han er litt Olsen. Og da tenker jeg vi fikser den. Jeg går alltid med det samme, liksom, av utseende og alt, fordi... Nei, jeg orker liksom ikke å kjøre på med noe nytt nå. Nå kan vi gå over til hår. Jeg vet ikke om dette kommer til å legge, men får håpe det ikke gjør det. Ja, fin, men ikke helt min type, kanskje. Å, herlighet. Liksom, jeg vet ikke liksom med det håret, fordi... Det er så mye fint. Jeg tror mest sannsynlig jeg skal ta det her håret, fordi det er ganske basic. Og så tar vi grått hår, fordi... Lue. Det synes jeg. Hvorfor ikke? Bare tar det, kjører litt på. Gidder ikke så mye sånn der, men smink... Vent. Hva i alle dager? Øynbryn. Men jeg likte øynbryn og... Ferdig med liksom ansiktet, og nå er det bare litt sånn sminke. Tenker å ta det veldig basic her, altså. Tenkte å fokusere på liksom leppestretten. Sånn, klær. Når jeg spiller Sims, så sitter jeg seriøst en time og bare fikser på personen. Det skal vi ikke gjøre i dag. Nå er det jo vinter, nå er det litt kjølig ute, vet du. Tror jeg bare skal gå for en t-skjorte av noe slag. Ikke gi kritikk for hvordan Simen min ser ut. Jeg tenker boyfriend-bukser, da. Nå som jeg er i... Nå ser du liksom kjempeslekk ut. Litt utligger. Ok, så da kjører vi på med noen skoer. Der ja, superstar-sko. Men nå så klever jeg hun. Det hørtes ikke bra ut, men... Fikse på kroppen hennes. Og de her tatueringene. Tatueringer. Tatueringer. Ja, ok. Så vi tenkte liksom å ta jo litt sånn muskuløs. Og kjøre på med noen ting helt enkelt. Og bare tar jeg på noe, fordi... Jeg bryr meg ikke. Jeg kan skifte de klærne etterpå. Hva er det der for noe? Hva er det der for noe? Så tenkte jeg litt en søt shorts og en fin topp. Nå snakker vi. Sovetøy. Åh, favorittantrekket mitt. Jeg tror jeg går for den her, fordi jeg er veldig glad i den pysjen, og den bruker jeg liksom hver gang jeg skal lage sim. Festtøy. Da må det være en sånn kul ting, sånn som den. Den var kul, i svart. Sånn. Badetøy, ja, det er for duker. Sånn, og fikser vi liksom hvordan hun er som person. Velg ambisjoner. Jeg tenker at hun... Kjærlighet. Jeg tar det hver gang, fordi... Men vi må gjøre det her litt morsomt. Hun kan være romantisk, familieorientert. Klønte den. Vi kan ta... Jeg vil liksom være lat, men samtidig ikke. Matelsker. For jeg kjører bare på med hun her, og så tenker jeg at vi skaffer oss kjæreste første dagen, og lager oss familie med en gang. Ok, så her har vi noen byer. Her bor det ikke en skit, da bor vi ikke der. Bor ikke en skit her heller. Jeg tror vi tar Willow Creek, en hus, dette. Vi tar det huset for det. Move in. Møblert. Umøblert. Her vet du. Hun var kul, altså. Ja, det legger litt. Men det er fordi at PC-en min er litt sånn... Treg noe mye skjer på en gang. Det er ikke spillet, jeg lover. Dette må være helt forferdelig for det å se på. Unnskyld, men... Så til dere som ikke visste, så finnes det faktisk en kode som du kan skrive inn på Sims. Så du får masse cash. Vet du hva? Vi driter i...
Det her som kalles hus og møbler. Og så bare kjører vi på rett på og prøver å skaffe oss en kjæreste. Fordi jeg vet at det noen kjekkinger her som kanskje har lyst til å bli sammen med meg. Kommer det ei som kanskje snakker med meg? Hei, stopp nå. Vil du prate med meg? Kontroll, shift, C. Mother load. Tjener jeg plutselig masse cash uten å gjøre noen ting. Familien i sin velkomstkomité. Unnskyld. Hva du har med deg? Hva det der for noe? Vi bruker litt. Gulv, da tenker jeg liksom all white, ikke sant? Sånn. Tenker liksom litt sånn, mauve farge på rommet da. Fordi TV bor. Trenger vi en TV? Driter i pengene, vi driter penger. Det var så pent! Kunne flyttet inn. Jeg får vondt i huet når jeg ikke ser noe. Åh. Den lyste, ja. Need a place to put my coke. Da tenker jeg å ta et røttet, fordi det skiller seg ut, og da blir det litt sånn. Vi trenger boom blasters. Er det fest, så er det fest, tenker jeg. Dossene. Da går vi over til dossene. Og så kanskje et teppe her, fordi det kan bli litt sånn kaldt på føttene, ikke sant? Så selvfølgelig, vi kan ikke glemme maten. Vaskemaskin, orker ikke gjøre noe selv, så... Jeg gidder ikke å gå så veldig dubben, jeg trenger bare... Det basic-et, sånn at jeg kan skaffe meg kjæresten med en gang. Og så gjør litt action, ikke sant? Nei, åh. Action. Sånn, da vi ferdig med huset, ikke sant? Mission, get yourself a boyfriend. Det ser ut som å være litt keen. En voksen, vi skryter av familien. Hadde jeg møtt en gang, så hadde jeg begynt å skryte av familien min med en gang. Diskuter lokale fiskesteder, for det veldig spennende. Da spoler vi opp litt her. Nei, men, hvor ble det da? Unnskyld meg. Store prater. Tils og tiltrekning. Vi kjører på med en gang. Det her går ikke som planlagt, fordi at han bare stikker hele tiden med den der... Med den der pakka si. Men kan det ikke bare gå rett på saken og kysse litt, da? En dans. Kan reise med Travis Scott. Men gud! Travis Scott som i Travis Scott. Han ser ikke sånn ut. Så koselig da dere skal dere trene litt. Fysiske ferdigheter. Hvis vi drar til parken, i treningsdøy. Hei og hå. Lag mat. Eller grill da. Hamburgere. She knows how to cook, because hamburger is the best food. Du drømmer noen ting. Det var jeg som skulle lage den maten. Åh, skal vi slåss litt? Start urimelig rykte. Skrik til. Ja, sett deg med typen din, det er sånn man gjør det. Hva er det der for noe? Hva er du? Blå? Har du vært i Charlie sjokoladefabrikken og spitt den tysen? Ok, jeg tror vi drar hjem, jeg. Du kan ikke gå og legge deg når du må på to. Sånn, altså, i dag så har jeg ikke opplevd så mye med hun her. Jeg tenker at vi skulle ta en dag. Hun skal jo legges allerede. Hva du ler av? Klokka er 10 på kvelden. Jeg trodde vi skulle ut og jakte etter småstein og gull og sånn. For sånn at på Sims 4 så er det veldig kult, fordi da kan liksom gå litt rundt uti her. Se om jeg finner noe, da. For eksempel her. Her så er det en sånn fossil ting. Og den kan man grave opp. Kan man tjene ting på det, holdt jeg på å si. Du kan selge det. Bare se så fint det er på Sims 4. Jeg blir helt fascinert. Og liksom se hvor ekte husene ser ut rundt omkring. Nå er det frukost. Øpne kjøleskap og lage frukost. Det er liksom, det er ikke så mye spennende som skjer. Men jeg synes det er veldig gøy å spille Sims. Hvertfall, showprater og så gjør det. Men som sagt, spillet legger ikke så mye som det legger hos meg nå. Det er fordi jeg filmer skjermen samtidig. Og jeg er ikke noen gaming-guru, så... Til frokost i dag, jeg skal spise noen egger. Skal du ikke sette den i? Så er det sånn, nå så kan jeg hakke opp de her, og det skal jeg gjøre. Og da kan jeg se, nå har jeg hakket opp en kapsel. Så her, da kan jeg åpne opp den. Det viser seg å være en My Sim. Det kommer litt an på humøret da, hvordan man dusjer. Så, jeg tenkte at vi kan skaffe hun en jobb, det... Ja, men... Bare lat, altså. Hele tiden. Ja, tenkte å skaffe hun en jobb.
Her er liksom det man kan velge. Jeg tenkte å ta hemmelig agent. Ja, jeg hadde tenkt å vise dere en liten hemmelighet. Ok, så hvis dere går hit, det her må være i byen Willow Creek, så ser du det treet her. Greia er at du faktisk kan gjøre noe med det. Så greien er at det er noen ting inni det her treet. Må gjøre det et par ganger, det er litt sånn lureri her, for det er jo en hemmelighet. Det er mange hemmeligheter som skjuler seg i Sims 4. Og jeg har bare finnet ut av denne hemmeligheten her. Men sånn. Da kan jeg vanne treet. Og ser dere nå? Nå begynner det å danne seg en slags sånn dør. Nå så kan vi diskutere naturen. Altså man kan prate litt med det her andre treet. Og så her. Plutselig. Og da kan vi utforske dette. Denne tresammen var større enn antatt. Det er mørkt, men ikke skummelt. En svak lyd er det eneste lyset. Nå er det nede. Følg lyden. Du bare gjør egentlig det du vil gjøre. Gå nedover. Du bare dra til lysene. Og nå drar vi et sted. Det er så fantastisk. Ja, jeg er litt inspirert av Lakedoris. Så her, og nå kommer vi plutselig til et sånt her sted, hvor det er rosa trær. Det er ikke så veldig mye spennende du kan gjøre, ikke som jeg har funnet ut. Nå sender jeg maling. Det er ekstremt mye du kan gjøre på dette spillet, altså. Det er jo som å være et menneske, bare at du styrer et annet menneske. Og jeg kan vise dere liksom landa og litt sånn her da. Ok, så her, det her kaller jeg pappastrøket, og det er pappaguttene som får så mye penger at de kan kjøpe seg disse her husene her. Eller bare bruke masse motherload. Og så her er det liksom litt sånn, også rike strøket, men ikke så rikt. Og så er det det som er sånn, ja, tjener grei. Og så er det det som er sånn, ja, har nesten ikke råd til mat. Og i parken, det er bibliotek, treningssenter, klubben. Og så har vi museet, så det er masse å velge mellom. Og samtidig som det, så ligger det masse steiner og ting rundt omkring utenom de stedene som du ikke liksom kan finne. Og så hvis vi trykker opp i her, vet du, så kan vi dra til et annet sted. Eller har liksom utvidelsespakker, så har jeg fått de to byene her i hvert fall. Men jeg tror det er de her som kommer med. Så det her er den andre byen, og her har jeg en familie. Og så her så har vi liksom dyreste strøket, liksom se på det huset der. Så vi har liksom så å si det samme da. Så det er veldig mye du kan gjøre, som jeg synes er sykt bra. Så jeg tror det her var egentlig det jeg har for denne videoen. Tusen hjertelig takk til EA, eller EA, for å sponse denne videoen. Og la meg få muligheten til å ha denne videoen. Så hvis du har lyst til å vinne det her Sims 4-spillet, så må du like denne videoen, og du må være abonnert til meg. Her er også en giveaway jeg har helt frivillig, så de har ikke bedt meg om å gjøre det her. Men jeg har lyst til det, så hvis du vil vinne det her, så gjør det som står i infoboksen. Men husk at du må være abonnert på meg, og kommentere under e-postadressa di, og hva du likte med videoen. Så ja, sjekk under regler, for det er mye jeg kommer til å finne på etter når jeg sitter og redigerer denne videoen. Så. Og det er en så stor del av meg og barndommen min. Det er favorittspillet mitt, hvis jeg må velge et spill. Så helt klart. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen, og så gjerne gi en thumbs up, så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!